Så vi har hjärta för familje och för äktenskap och man och kvinna. Vi tror att det är viktigt då. Och vi måste snacka om det, och det är så mycket stämmer i vårt samfund som snackar om detta på en måte som vi inte tror är sant eller sunt. Ja. Så vi tränger vara en motvikt på det. Yes. Välkommen till familjen L. Finns du lika familjen L, så tryck lika och abonnera. Men det som är fel är att dra det dit att man viskar ut dette her linjen. Det er ikke forskjell på mann og kvinne. Det er ikke en mamma-rolle og en pappa-rolle. Jeg mener, myk mann er blitt veldig populær. Mm. Tilstedeværende myk pappa. Jeg er all for it. Jeg elsker deg. Jeg er en koset pappa. Jeg er en gråte pappa. Jeg er trille med barn og leker med barna. Jeg har alltid vært for det. Jeg synes det er veldig positivt i samfunnet at menn er kommet mer på barn på den måten. Men utfordringen er det at det finnes, jeg vil nesten si det så hardt, at det finnes en kamp mot det maskuline i sin natur. Ja. Ja, men det er riktig. Det blir en feminisering av mann da, egentlig. Ja. Og at disse tingene som vi snakker om nesten er negativt, og at med en gang man snakker om en sterk, tydelig mann, så tenker man med en gang, det er undertrykning, det er kvinneundertrykning. Det... Nei, jeg tror vi står i fare for at vi får en alt for dominerende mødre. Ja, mannsundertrykkende. Ja, eller det som skjer, sant? Ofte er jo ikke at, på en måte, jo, du har tøffelhelter, det finnes, ja. Sant? Som er på en måte litt sånn stakkarslige menn. Som er på en måte litt undertrykt da. Det finnes. Men det jeg tror det skjer aller mest, og dette tror jeg treffer nesten alle ekteskap. Hvis ikke de dealer med dette, så er det som ofte skjer, er at menn ikke blir undertrykket. Det er vanskelig ofte for damer å gjøre det. Det finnes noen ekstremt autoritære damer, og veldig puslete menn, ja. Som rett og slett der det er mulig at man blir undertrykket. Det som skjer aller mest, er at menn trekker seg bort. Mm. Og de er liksom, ok, du er ikke sjefen min. Ja. Men du, for det er det veldig få som tillater, sant? Nei, du er ikke sjefen min, men da går jeg inn i hulen min. Ja. Og så får du være sjef med ungen og barn og alt det der, men da driter jeg i det. Da er ikke jeg involvert i det, da lager jeg min egen verden med mine venner og min greie og min man cave og mine hobbyer. Og så er jeg sjef i min verden, for jeg har ikke behov for... Jeg tror ikke det er mange menn som har behov for å herske over sin kone og sitt barn. Det falt i noen dårlige egg. Men jeg tror menn har et behov for å være seg selv, og å være i kobling. Jeg tror det egentlig er dypt sett mannens lengsel. Og jeg tror egentlig det er damenes lengsel også. Absolutt. At mannen skal være involvert. Ja, hvis ikke blir jo damen helt utslitt, for hun må ta alt selv. Hun vil føle at mannen ikke bidrar og gjør noen ting, og det kan skape masse frustrasjon. Så det finnes jo, det er jo ikke sunt og bra i det hele tatt. Å leve på den måten. Nei, det er ikke det. Og det er ikke det damer drømmer om. Nei. Og mange damer drømmer om en involvert mann. Men da må man gi... Dette er jo litt budskap for oss. Da må man gi plass. Ja. Man må tåle at mann er mann på den måten han er mann på. Og ikke forvente at han skal komme og gjøre ting på din måte. Og sette samme grenser og regler. Og på en måte... Ja, som du selv ville gjort. For han er annerledes, han skal være annerledes. Og det er utrolig viktig at vi åpner opp for det, og godtar det, selv om det er ondt, og det er smertefullt, og det er vanskelig, som jeg forstår veldig godt. Og det skal vi snakke om, og det må vi nødt til å... Den spenningen, den må vi tåle. Vi må ikke være så redde for det, da. Det er litt sånn jeg tenker på. Vi er så redde for at vi skal krangle, eller det skal bli spenning. Men jeg tenker at vi må ikke være så... Jeg synes det er ubehagelig, men... Jeg er ikke så redd for det. Jeg er ikke redd for at det skal føre oss fra hverandre. For vi elsker hverandre. For vi løser alltid opp i det på en eller annen måte. Det blir alltid bra igjen. Men vi må tåle de der spenningene. Men så har vi noen verdier under, sant? Ja. Som vi tror på. Vi tror jo på at vi er sammen i ting. Ja. Vi tror på at våre hver og våre roller er kjempeviktige. Vi tror ikke at noen av oss skal herske over noen. Nei. Men vi tror at vi skal elske hverandre og stå sammen. Men hvis vi damer vil ha en involvert mann, så må vi nødt til å la han få... spille rom til å være involvert, ville være involvert. Man gidder ikke å være involvert hvis vi bare lager premisser. Her er listen av ting du må gjøre, her er måten du skal gjøre det på. Og hvis du gjør det litt sånn på den måten som jeg ikke godtar, så får du høre det på en streng og ukjærlig måte. Det er ikke... Forleden dag så var jeg på butikken, sant? Ja. Og så tenkte jeg, jeg har lyst til å kjøpe en... Blomst? Ja, det hadde vært fint om det var det var da. Jeg har lyst til å kjøpe en svinenakke. Ja. Så jeg kan putte på smokeren, for jeg synes det er en god anledning til det.
Men vi jobbar team. Så jeg kan ikke bare gjøre det. Og vi har et visst antall penger som vi kan bruke. Så da ringte jeg til deg og spurte, er det greit? Jeg spurte om økonomi, hvordan var det jeg fått regningene, du gjør det betalt, blablabla. Men jeg går ut ifra, vi har ikke snakket om det, men jeg går ut ifra at det kostet deg litt å si at det var greit. Ja, jeg er veldig glad for at du gjorde det i ettertid. For ja, jeg er veldig glad i maten. Men for å snakke om den situasjonen, ja. Og dette har ikke vi engang snakket om, dette er bare sånn et lite hverdagslig eksempel på at den dynamikken er viktig da. Så jeg var litt sånn, jeg er helt seriøs, hvis du sier nei til det, så kommer jeg ikke til å gjøre det. Fordi at jeg ærer den greien, jeg kan ikke bare dure på med mine behov og det jeg har lyst til. Men jeg ringer deg og spør om det er greit. Men, og så sa du at det var greit, og så var jeg litt sånn, ok, jeg håper at det er faktisk greit. For jeg regner med at det var en kostnad for deg. For jeg vil ikke pushe gjennom ting heller. Jeg vil at vi skal være sammen på det. Hva var din tankegang når, i forhold til det? Nei, jeg blir jo alltid, jeg får jo bare følelser, sant? Jeg vet jo aldri helt hvorfor og sånn, men altså, jeg blir jo alltid stresset når du begynner med dine prosjekter. For eksempel, du begynte å fyre på V-kubber her i dag morges, og altså, det er jo ingenting som er galt med det, men jeg blir stresset av det. Da tenker jeg, hva er det nå? Nå er det et prosjekt som tar hele dagen, og nå blir det mye rot og søl. Ja, det pusher ut for den trygge rammen, satte rammen som du har behov for. Den trygge, på en måte, den forutsigbare rammen som jeg ofte har behov for. Da. Og det får jeg jo også når du begynner med svinenakke, for da vet jeg at da blir det nattevåk med nakken. Og... Du tenker, det er jo bare et sekund, så tenker du bare sånn, konsekvenser langt frem i tid. Og dette, men absolutt, jeg, som du sa, så er dette viktig for meg at du skal få lov å holde på med disse tingene. Fordi at selv om du kan jo vise de her etterpå hvor flott du har laget det til utenfor på terrassen vår her. Selvfølgelig koster det meg noe at terrassen blir full av barbecue-utstyr, men kjære tid, det er ganske liten kostnad i forhold til en lykkelig mann da. Altså pluss at du har jo egentlig ønsket at jeg skal være liksom handy med hus og sånn, og jeg har jo aldri hatt interesse for det. Ja. Men når jeg plutselig har en sånn greie som jeg setter pris på da, for det vet ikke, jeg er ikke like giret på å henge opp blomsterkranser og sånn. Men jeg kan gjøre det for deg også. Sånn, og inneopppussing, for det er ditt hjerte. Jeg bryr meg ikke så mye om inne. Og liksom fargen på rommene til liksom, og nysengtungene. Sånn, det treffer ikke meg. Men da vet jeg at jeg har litt mer å gå på der da, når jeg lar deg, eller lar deg. Det høres veldig feil ut. Nå var det jo du som begynte da. Ja, det var jeg som begynte med inneopppussing. Men på en måte at hvis vi er litt romslige med hverandre, dette har jo vi også snakket om i nettkurset vårt faktisk, dette med å være rause med hverandre for å da selv kunne få muligheten til å trekke seg tilbake eller gjøre ting man ønsker, være den man er, som er annerledes og forskjellig, så vil man møte raushet da, i stedet for å... Ja. Så jeg øver meg veldig på det, å være raus. Jeg synes det var veldig, veldig greit av deg å si at det var greit. Det høres ut som en liten ting, men jeg mener, livet er fullt av sånne små ting. Ja, det er jo det. Der det er spenninger mellom oss. Det er dumt om å ta de der valgene av å være raus. Ja. Så det var litt om mann og kvinne, og vi har litt behov for å snakke om det. Ja. Dette liksom, budskapet kommer igjen og igjen på forskjellige måter. Og dette er jo mye sånn hovedkjern også i grunnen til at vi jobber så mye med disse tingene. For det har vært viktig å finne ut av disse tingene for vår del, hvordan fungerer vi sammen. Men også spre det ut til andre da. Skal du vise grilltingene dine til slutt? Ja, det kan jeg gjøre. Så vi har hjerte for familie og for ekteskap og mann og kvinne. Vi tror at det er viktig da. Viktig. Og vi må snakke om det. Og det er så mye stemmer i vårt samfunn som snakker om dette på en måte som vi ikke tror er sant eller sunt. Ja. Så vi trenger å være en motvekt på det. Yes. Good word, man. Skal de se den benken? Ja, nå må de se benken. Vi skal... Vi skal få tak over her. Og sånn at vi kan grille. Og her er en benk som både til utstyr, men også til å kunne lage mat på. Her. Og der borte nå sitter en smoker. Jeg vil ikke forklare hva det er for noen ting, men det så, man lager amerikansk barbecue med. Og... Så det kommer til å bli sånn ute-barbecue-kjøkken her.
Og det har jo også litt med denne her businessen vi har, barbecue-brødrene, at vi skal kunne lage ting gjennom hele året. Det har vært en drøm for meg i årevis. Så det er litt kjekt at det begynner å komme på plass da. Til glede for. Ja, til glede for meg også. Jeg heier veldig på gründerhjertet ditt. Og vi går jo etter, dette er jo ting som vi har, hvis du går helt tilbake til begynnelsen av familien L, så snakker vi om dette med å følge drømmene sine, gå etter de, realisere de. Og dette er en drøm som du har hatt, og jeg har lyst til å hjelpe å få den opp og frem. Så det var en lang takk, men jeg tror dette var et godt budskap. Viktig samtale i dag. Så stay tuned for mer familien L. Både tull og tøys og seriøse budskap som i dag, og hva mer skal jeg si? Ja, lik og abonner. Vi snakkes!